Og da er vi på'n igjen. Nei, så. Klyv oss oppover her og kikk. Hvor går den, da? Kjem rundt den i orden. Og her er det faktisk enda mer. Kikk litt ned her først. Der var vi vei i sted. Nå er vi her. Skal vi trø opp igjen til vi... Mørte greien her. Så er det dere som ser denne filmen, så er det bare å drive research. Jeg klarer ikke å huske hva jeg har lest på plassen. Jeg mente at det var en del batterier som sto her ute. Men hvordan kaliber det var, det må føglene vette. Det tror jeg de vet, for den står kvittre i bakgrunnen. Så her er vel den. Ja. Ja, det er sånn stengt igjen. Det er inngang her. Helsikke. Enda mer søppel. Skjønner tanken ikke hva det er med folk. Så er det her. Et litt rom. Et hell her borte. På høyre siden av den. Det er vel samme opplegget, tenker jeg. Ja. Jeg tror litt tilbake igjen og se om det er noe annet spennende. Det er mye stein som tydeligvis er sprengt i et område. Så er det alt det som blir lagd, det er blitt sprengt. Vi var med. Der er tårn. Nå er vi. Da er vi egentlig på tur tilbake igjen. Søkker været for en utsikt. Hadde et bedre kamera så dere hadde fått se det skikkelig. Men det her det får noe vokse.
Ja, ja. Nei. Da har vi vært her. Ingen søking, men litt utforsking ble det gjort i hvert fall. Fikk den utnyttet den varmen som er over normalen her i nord. Jeg vet ikke hvordan det går med han. Nordcape. Om han får heteslag der oppe, eller om det er normal temperatur. Det får man kanskje vette i en kommende episode. En sånn gang. Ny søketur snart. Så. Får vi bare takke for følge denne gangen. Så får vi se hva man finner ut mer. Siste blikk. Hei og ho, og se oss plutselig neste gang.